Hallo, ja. Hei, Magnus. Dette Bendik. Du klar? Ja. Fabelaktig. Da skal jeg bare fullføre et par ting her, så kommer jeg og plukker det opp. Ja, da skal vi. Jep, ok. Ha det. Ha det, ha det. Som dere kanskje hørte, så dagens gjest ingen ringere enn Magnus Devold. Han kjent fra veldig mange forskjellige TV-produksjoner, og nå han aktuell med kjendiskveld med Magnus Devold. Velkommen. Du hentet. Du hentet. Nå vi på Tåsen nord I Oslo. Her du fra. Ja. Men det du ikke vet, at jeg også fra Tåsen. Ja, det har jeg hørt det. Men siden vi begge fra Tåsen, tenkte jeg at I dag skulle vi kjøre litt rundt her og rett og slett besøke viktige steder som har vært viktige for begge oss. Ja. Skolene vi har gått på. Så da kjører vi til Tåsen da. Tåsen skole? Ja. 6 år I helvete. Her har de bygget om, vet du. Her var det ikke parkeringsplass før. Nei. Kasper, nå må jeg våkne, for nå skal vi av på barneskolen der vi gikk. Ja. Det produsenten vår. Han det? Ja. Han tjukk I huet, men det helt til du ser magen. Husker du noe fra når du gikk på skolen her? Ja. Hva var det du drev med? Spilte fotball I 4 minutter. Hver gang? Ja. Hvordan, hva ble stillingen? 3-3. Og så spilte jeg I korpset på Tåsen. Gjorde du? Lenge? Ja, hele barneskolen. Oi. Ble du noen gang bestyrt fra korpsen her? Nei. SFO? Her var det skole før. Nå det et galehus. Ja. Skal vi gå inn, eller? Gå inn? Synes det begynner å bli lyst, ja. Har lost. Var du med I skuespill og sånt på skolen? Ja, jeg var med på juleavslutningen og sånt. Som gjest eller skuespiller? Jeg var skuespiller I juleavslutningen. Var det da du besluttet at dette noe for meg? Dette min vei. Og det gjør å vise meg frem? Ja. Lost. Jeg håper at vi skulle få komme til og sette noen gamle klasserom og sånt. Vi hadde klasserom... Her. Der? Men da var det ikke det bygget. Nei, det var et annet mye større bygg. De barna der ned. Ja, de var ikke her da vi var. De må komme til senere år. Du ringer på Mark Zuckerberg når det åpnet. Jeg blir ofte beskyldt for å ha laget Facebook. Dette skjønner jeg ikke helt på. Det et bilsete, eller? Bare fordi jeg har et bilprogram, så tror jeg alle ting bilseter. Her kommer den! Rett I krise. Går vi I bilen. Sett deg inn, Magnus. Den bilen var jo rød I stad på de der innklippsbilene, var det ikke det? Nei, den var strengt tatt Soul Red Metallic. Mazda CX-3 kommer også I en rekke andre farger. Jet Black, Dynamic Blue, Meteor Grey har vi, Titanium Flash, Arctic White, Crystal White Pearl, Deep Crystal Blue, Leser du fra og Ceramic. Ark? Du har jo et ark der. Nei. Den var rød I sted. Start opp bilen. Ja. Magnus Devold. Hvordan det å ha eget program på TV? Det veldig gøy, det. Hvor mange mennesker I Norge det som har et show hvor navnet deres en del av titlen? Skavlan. Brenner. Dagsrevyen. Lindmo. Det de 4 store, det ikke det? Jo. Har du vært I Se og Hør før? Ja. Her det Se og Hør intervjuet. Delte ut pris vant Amanda. Ikke dum den. Amanda, det kjæresten din? Ja. Det jeg vant, på en måte. Smart, Sør! Det ganske smart overskrift. Hva kommer overskriften på dette intervjuet til å bli? Magnus Devold. Fra TV-kjendis til setebilen. Nei. Nå vi på Norberg skole. Norberg ungdomsskole. Norberg galehus, som jeg kaller det. Hva ditt tips til å bli lykkelig? Bli glad I deg selv. Det som knepet?
Er ikke det? Kanskje grunnen til at jeg ulykkelig at jeg så glad i meg selv at jeg aldri kommer til å kunne gjengjelde den kjærligheten. Hvordan det å gå ned den trappen her igjen? For jeg sitter mye her. Gjør du? Men bortsett fra så husker jeg nesten ingenting fra ungdomsskolen. Jeg husker at jeg har vært der, men jeg husker ikke noe av hva jeg gjorde. Nei. Hvordan går det med den podcasten? Podcasten deres her, Dustene? Det går bra, det. Er det morsomt? Ja, det er veldig sånn overskuddsting som man ja. Gjør. Det er med Hasse og Fanny Våger. Jeps. Eller sier man Fanny? Nei, faen, jeg er låst her også. Men da, det er jo lørdag. Skoler er alltid stengt på lørdager. Ja, jeg trodde det bare var for barna. Tar du opp ditt eget program? Ja, tar du opp på Getboxen. Er det sant? Mm. Så ser jeg det for å se og lære av meg selv. Og så er det jo litt... Er det et blad jeg ser? Ja. Oi. Blad? Nei, hvis jeg ser meg selv på skjermen, så tenker jeg bare, oi, der er jeg. Jeg kan ikke komme med noen evaluering eller noe sånt. Hvis du kan se i kameraet og komme en hilsen til deg selv, sånn at du skal bli litt mer komfortabel mens du ser på dette her, hva vil du sagt til deg selv da? Ta det med ro. Slapp av, herregud. Klikker helt, ja. Hvordan var du på ungdomsskolen? Jeg var ganske stille. Jeg var faktisk sykt, sykt populær, nesten sånn. Nesten for godt til å tro. Sånn, kanskje tidens mest populære ungdomsskoleelev. Var det det? Hva er en perfekt dag for deg? Stå opp. Våkne opp. I den rekkefølgen? Hvordan har mottakelsen vært på TV-programmet ditt? Vi har bare fått en anmeldelse. Okay. Det var for en natt og dag. Den ga oss strekmunn. Ja, det er ikke så bra. Nei, det er ikke så bra. Men dere er jo veldig strenge da. Det ga jo Odda og Henrik, ga dere jo terningkast rasende munn. Nei. Men er du bitter for at du fikk dårlig anmeldelse? Eller nei, for det handler jo egentlig... Det er flere av de tingene i anmeldelsen til vårt program som jeg synes var helt greit. Men jeg er bare sånn generelt, at det føles som dere velger ut det dere skal anmelde for å liksom... kritisere det, og så synes jeg det er sånn kjipt når det er folk som dere, liksom unge folk som prøver å lage nye ting, og så blir det bare sånn, virker som jeg var sånn forutbestemt for at dette her skal vi ikke bruke, liksom. Du må ikke bry deg om de tingene her, det er bare små tegn, arbitrære tegn sammen, som er satt sammen på et dumt papir, liksom. Ikke bry deg om de greiene, det er bare... Ja. Nei, men det er... Ja, Berg videregående skole her. Ja. Tilbrakt du dine beste år? Nei. Hva mener du? Jeg hadde gått på Berg. Jo. Gikk ikke på Berg? Nei, det. Nei, har du gått på Berg? Nei, jeg var overbevist om at du hadde gjort det. Jeg trodde vi skulle litt fordi du hadde gått på Berg, at det var en sånn... Jeg har ikke noe forhold til... Nei. Så det er jo gøy å se litt inne og hvordan det ser ut da. Hvordan det har blitt her og sånn. Ja. Stengt. Ja. Det var alle skolene vi har vært på stengt. Vi har gått rundt masse skolegårder. Ja, det var kanskje ikke. Jeg synes det var bra. Men jeg tenkte siden vi allerede er her, så... Jeg skal egentlig trene litt basket i dag, så... Og de har basketbanen her, så... Hvis du hadde giddet å ta noen returer eller... Bare... Ja. Ja, hvis du hadde giddet, når vi først er her, liksom. Kommer du her, Magnus? Gud, ja. Vi går inn her. Hvor skal du skifte? Skifter her inne. Inne? Ja, vi må gjennom et høl der. Vi er på tre basketballer i dag. Så velger du den her. Nei, det går helt fint. Det går bra, det, altså. Vi må bare skifte. Send meg kula, Devold!
Ja. Ja, du startet høyre her, ja. Ikke bli sånn sur og tverr, da. Prøv å være litt profesjonell. Du har sittet og fise og drite i hele dag. Og nå begynner du å kritisere mine veivalg. Mine veivalg!